For å nå målene FN har satt om bærekraftig utvikling må alle bransjer med. Også byggebransjen. Det betyr for eksempel at bygg og byggeprosesser må være kostnadseffektive, miljøvennlige og gi positive konsekvenser for brukerne av bygget. På studiet Bærekraftig bygging lærer du om akkurat det. De mest miljøvennlige valgene, hvilke materialer som varer lengst og hvordan vi kan bygge for fremtiden. Byggebransjen er en av Norges største næringer, og derfor har dette stor betydning for miljøet. I tillegg vil du få helhetlig kunnskap om både selve bygget og den tekniske infrastrukturen, som vei, vann og avløp, og lære å planlegge gode miljøløsninger for bygg og anlegg. Velkommen til Bærekraftig bygging!